Hei, jeg heter Trond Ivar Bekken og har jobbet med Peer Gynt ved Gålåvatnet gjennom mange år. I ukene og månedene fremover så skal jeg ta en prat med noen av dem som dere får treffe under årets stevne. Og vi starter like godt med han karen her. Hvilke øyeblikk er det som sitter som støpt når det er 25 år etter starten? Det er først og fremst starten. Da. Det var jo en galskapsidé dette her som gikk veldig bra. Og da er det jo moro, men det var en vanvittig begynnelse på dette her da. Det var forestilling i fullt regnvær fra begynnelse til slutt. Og vi visste vel egentlig ikke hva vi kastet oss ut i. Og etter 25 år så blir det nok et veldig stort øyeblikk å forlate det hele. Klarer du å gi det? Blir du sjuende far i huset som kommer til å ligge bak skråninger ved Gålåvatn? Og... Jeg tror jeg kommer til å ligge der lenge, ja. Sjuende far i huset som titter opp av og til og sier feil. Neida, jeg gjør ikke det. Jeg skal slippe det, men jeg kommer nok til å følge det på litt på avstand forhåpentligvis. Men... Så etter rett for å få abstinenser, slik at du må gjenoppstå som dovregubben eller noe slik? Jeg kommer absolutt til å få abstinenser, men det er kun hvis jeg holder meg unna, så jeg har ikke tenkt å dukke opp igjen i forestillingen, nei. Blir det en ny forestilling i år? Kan du fortelle litt om den? Ja, det er, vi har parallelt med forestillingen på Gålå, så har vi jo rett og slett utviklet flere konsepter rundt Peer Gynt. Og nå som det er 25-årsjubileum, så synes jeg det er viktig å komme med noe som peker fremover. Hvilken Per er det vi treffer? Den nye forestillingen så treffer vi en Per som er midt i livet, som ser bakover og som går inn i en oppsummering av livet sitt. Så vi starter midt i med Per som kommer tilbake til Gålåvatnet som en materielt sett vellykket person, masse rikdom, veldig berømt. Og det skal lages et TV-program om ham og hans liv. Og det er rammen rundt forestillingen. Så vi er et slags TV-studio ute i naturen. Vi er on-site, men vi er i TV-miljø. Når vi kommer frem til en sensommerkveld i august, og du pakker snipsekken og setter i bilen og kjører fra Gålå, hva slags følelse kommer du til å ha i skrotten da, tror du? Nei, det tør jeg ikke tenke på. Det blir nok veldig rart. Det viktigste er egentlig at jeg har fått med meg så mye. Jeg kommer sikkert til å mimre og bli litt... Ikke til å holde ut blant venner og kjente når jeg skal snakke om Peer Gynt og Gålåvatnet. Men jeg skal prøve å holde det mest mulig for meg selv. Og la det liksom ta den tiden det bør ta før det går gradvis ut av kroppen. Det er viktig.